Jeg har lest en ny lettlest spennende bok. Jeg har lest Hevner av Ingelin Røsland. Hevner er i skumringsserien til Mangskau, som da vil si at den er ganske lettlest. Det er veldig mye luft på sidene. Så den går, for en dreven lese, så går den kjempekjapt å lese. Denne handler om Damian og Ella, som er kjærester. Damian er en av de mest populære gutter på skolen. Det vil si, han er i hvert fall en av de største mobberne på skolen. Og Ella er kjæresten hans. Ella er ikke mobber selv, og hun synes egentlig ikke noe om at Damian mobber noen. Hver gang Damian mobber, så ser Ella en annen vei, og later som hun ikke vet hva som skjer. Damian har det ikke så veldig greit hjemme, egentlig. Damian har en alkoholisert far og en psykisk syk mor, og all frustrasjon til Damian lar han da gå ut over andre. Spesielt akkurat nå, den nye gutten i klassen, Urban. Den svenske gutten som er flink i alt. Han er flink på skolen, han er flink i fotball, og mulig at Damian rett og slett bare føler seg veldig trua over denne gutten som har alt han ikke har. Det skal være stor Halloweenfest for hele skolen en fredagskveld. Før denne Halloweenfesten, tirsdagen før, så blir Damian borte. Han blir faktisk kidnappet av folk i Finlandshette med stemmeforvirringer, så han aner ikke hvem disse kidnapperne er. Det som er dumt er at Damian har det med å forsvinne med jevne mellomrom. Så blir han borte en stund, men han kommer alltid tilbake igjen. Eller er det noe ordentlig gærent denne gangen?